Er det introen min? Nei, faen, det er ikke sånn jeg tar introen, er det? Nei, men når vi starter da, hva er det du holder på med? Du har wasted dritakri bare på ikke gjøre en dritt. Nei! Å, Gud, nei. Ok, hvor mange blokker fikk du, Mathias? Jeg fikk over en stack, jeg. Oh, lage... shit, nice. Jeg skal gjøre en ned til tank, hvis jeg får det til da, skal vi se. To sånne. Og så må jeg ha litt mer snæsent bronsje. Sweet, ok, men noen som vet hvor iron jeg er på mappa her. Jeg glemte at jeg var så nære. Oi, er du så nære? Ja, pass på, det kan komme folk. Ja, men du, jeg tar et svart, jeg tar tilbake det. Nei, åh, nei, shit! Her, ta den her. Stå den! Ja! Nei, fuck deg! Ja, hoppa ut! Nei, ok, bra. Mathias, går igjen. Her. Vær så god. Ja, nå fikk jeg jo drit med gear, da. Begge to samtidig bare, Mathias! Ta der. Inn til midten, og bare spekk dem, ok? Ok, jeg skal bare ha en kiste her. Jeg hater når folk gjør det her. Jeg hater når folk lager sånne svære groper i banen. Det tar så mye lenger til å gå. Åh, nå har de sånn sagt ja med gullet vårt. Ja, men det går helt bra. Oi, det er noen av de som har bue. Åh, shit, jeg trenger mat. Noen av oss trenger mat, eller? Åh, Gud! Ja, vi trenger mat, selvsagt. Åh, takk. Åh, herregud, jeg tar med. Har du et liv? Ja. Ok, grønn og bø. Ja, jeg ser det. Mathias, hvis jeg piker også. Åh, nei, åh, Gud. Åh, dæven. Åh, fy fader. Akkurat skiter med deg, vet du. Det er det. Det her er litt sketchy, ass. Da, hvis du kan gi... jeg trenger litt mat. Hvis du gir meg gull... Ja, her er mat. Hvis du gir meg gull, ja. Da har du 4 gull. Ja. Ok. Så kom igjen, og please ikke sett at han tar... Altså, jeg kommer til å gjøre det, vet du. Åja, det er gull bak deg. Han kommer til å gjøre det. Nei, faen! Gull bak deg! Nei! Oh, shit! Nei, no, du skulle... Åh! Ok, bak deg! Åh, Gud, jeg... Holy shit! Nei! Grønn chat øker nå. Gjør den? Ja. Ok, da er det bare å kjøre på med en daske. Jeg har 3 gull. Ja, gjør det. Jeg har en sopp og prøvd sammen med, tror jeg. Bra, det er bra, Mathias. Kjør på. Oi! Jeg løper feil base, men det driter jeg i. Mathias, gå! Alarm! Nei. Det var så bra. Nei. Det var ikke våre, så. Nei. Carl, vi er røde, vi. Får du en chestbit? Ok, bra. Da fikser jeg snart, man. Ok, sweet. Vi må blokke senga, må vi gjøre. Ja, har vi ikke gjort det enda? Hæ? Vi har ikke blokket senga enda. Nei, det må vi gjøre. Men da vil jeg egentlig bruke kister, men det er kanskje vanskelig enn det her, da. Kister og kobweb. Nei, inni der, men da bruk kister, for da er det helt umulig. Ja, du, jeg har kister, 8 stykk. Nei, kutter du. Ja, gå inn der. Forseile dem sånn helt. Sweet. Der, ja. Ja, sånn, ja. Og så ta cobweb imellom. Det er det jeg pleier å gjøre. Å, herregud, kødder du, det er dritsmart, da. Og så tar cobweb. Du ny, fordi kistene kan ikke stå ved siden av hverandre, ikke sant? Ja. Så da må man gjøre det sånn. Ok, jeg fikk bare 2 cobweb, da. Jeg tar og putter inn det der. Ja, men da går jeg i midten, folkens, helt alene. Bare, ok, jeg kommer. Jeg skal drepe jordokraften. Jeg kommer nå, jeg skal bare mekke litt mat. Nei, å, du ble redd. Skyt han, der da. Yt dem ned, som du har lurt før. Ja, det som er, hvis dere devrer og noen kommer seg til basen, så er det en kiste, nei, så er det et sverdig kiste. Det er bra. Ja, oh, nice! Nice, fikk dem. Ok, hvem er det som driver og skytter som blod? Det er blå, tror jeg. Jeg har et gul. Jeg går til grønn, jeg har hentet litt iron. Ok, sånn, okay, bra. Bare bli der borte, så jeg kan lage litt sånn swag. Ok, det var ikke så mer enn her, men det var noe. Kjøp war powder hvis du har det, sånn at du ikke blir skuttet. Ja, det skal jeg gjøre nå. Men ta med bronsje nå, for da kan vi kjøpe mye cobweb. Kaboom! Nå sprenger jeg snart. Hvordan? Nei, oh my god! Nei! Nei, så seriøst! Hvordan greier du gjør det? Kom igjen! Han tåler så mye! Kom igjen! Nei. Der da! Hva gjorde dere? Du sprang hele basen. Stå her, så har du et clear shot på denne YOLO-fyren. Nei, nå... Jeg fikk et skudd på den. Men kan du ta gullet, og så stikker du tilbake? Kjør her. Ok. Vi har så mye, og så har vi ikke brukt det. Ja, jeg vet, men altså... Vi har 20 gull nå, pluss 17. Å, herregud. Ja, vi må bruke det. Kan ikke vi lage OP-ting? OP-arm og OP-sverd. Men lag 3 sverd og masse greier. Vi har 24 gull pluss 17. Hva skal vi gjøre, gutta?
Vi har så mye penger at vi liksom bare vet hva vi skal gjøre. Åh, my god! Jeg kan klikke, altså! Fy faen! Åh, my god, jeg blir så sur! Jeg har lyst til å drepe dem alle! Vi kan lage enderpearl da, gutta. Ja, så mye. Vi skal ta grønn, nei, blå, for blå, ja. Det er så irriterende! Gud! Jeg kommer til å rage it. Åh, gud. De andre har jo ikke... Kom igjen, kjør! Kom igjen, kom igjen! Han ser det ikke, han ser det ikke, han ser det ikke! Han ser det ikke! Han ser det ikke! La bua, la bua, la bua! Kom igjen! La bua! Kom igjen! Kom igjen, kom igjen nå, kom igjen nå! Please, kom igjen, spreng, spreng, spreng! Hva driver han med? Nei! Han quitta! Han quitta! Han bare så sauen og bare... Nei. Den sauen var bra plassert, ass. Det er en dude opp her nå, folkens. Det er sagt. Det er en dude opp her nå. Men, ok, jeg har bare lyst til å komme meg over til deg. Dere har jo sånn buelpakke, akkur. Ja, vi har det. Jeg har ikke det. Men det er gul som jeg vil prøve å ta ut. Nei, nei. Nei, feil. Det er en dude der oppe, da. Ja, men det er gul vi må prøve å ta ut. Fordi de... Ok, enderpearl nå til gul, fordi hvis de ser deg ikke. Men det er en dude der oppe, da. Jeg må ta den først. Ja, men de ser deg ikke. Du kaster den bak. Jeg vet ikke, jeg kan prøve nå. Også har de ikke ødelagt seg, eller... Jeg kaster på huset, kaster på huset. Ok, nå går jeg til gul her. Ja, jeg kommer inn, jeg kommer inn. Ok, ødelagt senga. På gul? Ja, men faen, jeg har ikke helvete. Han ser deg ikke. Ja, jeg må bare... Nå, pass på, han kommer, han skyter deg. Nei, jeg bra. Her han. Nei, han skjønner deg ikke. Han skjønner ikke at... Kom igjen. Woop! Kom igjen. Send en Sofia. De skjønner ingenting, det er Ninja Diffuse, folkens, det er Ninja Diffuse. Nei, han hoppet ned. Jeg tok igjen. Da har vi tatt... Oi, blå er her. Å, så bra. Ok, sweet. Jeg skjønner tilbake. Skal vi klare, Mitch? Ja. Det er jo naked people running around, liksom. Det er det, ja. Jeg går rundt med... Ok, hvor mange gul har du, Mitch? Ta med irone dems. Jeg gjorde det, men jeg lagde meg bare en speedperson selv, derfor jeg er egoist. Ok, Nordavinden. Hvem vil ha 13 eller 14 gull til 9? Jeg har ikke bue. Okay. Du kan lage det, hvis du vil. Okay. Du kan dra til hvem du vil, egentlig. Ja, der, jeg gjør det. Come on, go sheeps, go sheeps! Ok, når de tror at brua er ødelagt... Tar du den? Jeg tar den, sweet. Kom igjen, let's go, man! Åja, dere rusher de uten meg. Ja, de gjør det. Du driver her og holder på. Ok, en er over. Ja. Jeg skal ikke la han. Skal du få lov? Bare ta ham. Ja, der da. Jeg går inn og tar senga nå. Jeg er død da. Mathias, du kommer til å spørre meg. Nei, jeg kommer med enderpearl. Det er jo waste litt 13 gull bare for å gå tilbake og komme til dere. Herregud. Her. Ja, der er en myten her. Her, ja. Ja, men da får du ta æren ut av siste runde. Ok, go con! Der. GG! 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 Oi, det var bra. Ja, det var bra runde, ass. Ja, det var jævlig bra. Så mye gull vi hadde, da. Det var jo ikke litt, eller noe. Ja, du på slutten bare... Åh, hva skjer nå? Good guess, Bielt. Yes, jeg vet at dere har noen andre får lov til å ta introen. Nei, outro, mener jeg. Dere får lov til å ta introen. Jeg gir dere lov. Mitch, vær så god. Take it away. Take it away, outroen. Ok, kom igjen, Mathias. Tusen hjertelig takk for at du så på denne episoden her med de flotte karene her. Og så sier jeg bare at vi ses i neste episode. Ha det bra. Ha det bra. Ja, godkjent. Godkjent. Godkjent pluss. Godkjent, ha det bra.